Hei, og velkommen tilbake til en ny serie om både endetiden og åpenbaring av Guds ord. Men det som jeg vil først si litt generelt her, det er jo det at men disse videoene som vi sender ut her, de kommer i framtiden nå mer og mer, vil du finne ut at det blir mer og mer disippeltrening, mer og mer at du går på altså, som et åndelig universitet. For hensikten som vi har her med disse videoene, det er for å ruste deg ut til å kunne tjenestegjøre for Herren. Og for at du skal kunne tjenestegjøre for Herren, så må du bli trent. Og da må du bli testet og prøvd og sånn. Og det er det jeg nå vil gjøre, så etter hvert så vil jo ikke du gjenkjenne at dette er noe søndagspreken vi holder på med, eller en vanlig menighetstale. Og det driver ikke vi på med. For jeg legger ned påstand om at det er ingenting imellom. Enten så er du en disippel, eller er kommet ut i tjeneste for Gud, eller så driver du med religionsstyrkelse. For er du ikke en disippel, så er du en religionsstyrker. Så kan du nekte for det så mye du vil, men det hjelper ikke noe. For det er det jeg sier. Jesus sa, gå ut og gjør alle folkeslag til mine disipler, sa han. Han sa ikke til kristne. Det har han aldri sagt. Han har aldri sagt at noen skal gjøres kristne. Så dette, nå går vi over til å bli et universitet. Vi er jo ikke så langt ifra et universitet her på Sørlandet. Så nå blir dette jo et åndelig universitet. Og det vil du merke. Og det betyr at da begynner vi å trene deg, vi kjører litt på, du blir for forståelsen at du blir kjørt litt. For hvis du går og ser på Jesus sin tjeneste, så hadde jo Jesus bergpreken, som var for så vidt koselig. Men han hadde mye der han trente disiplene sine ganske hardt. Og det må du også kunne tåle. For hvis ikke du, det som det heter, at den som ikke får tukt, han er ikke en ekte sønn. Så du må tåle å bli trent. For ellers får du ikke eksamen. Så gir ikke Gud eksamen. Så det var den første tingen. Den andre tingen er jo det at når det står ting i Bibelen, det er det jeg vil si bittegrann om nå, for det er Gud lagt på hjertet. Det står ting i Bibelen som er skreven slik at det gir en feil forståelse. Og da har jeg sagt det før. Jeg vet ikke om det er gjort med vilje, eller det er bare at folk har gjort det som ikke har forstått. Fordi at når du leser Guds ord, så må det som står der, det må være i henhold til Guds hjerte. For er det ikke det, så er det ikke rett forståelse. For åpenbaringstjenesten, den profetiske tjenesten, den har jo til hensikt å korrigere hvis man tror på noe som står i Bibelen, som ikke er akkurat det Gud mente. Derfor så sier jeg at det er noen ting her som begynner å varme seg opp. Jeg sier at det er... Vi har jo et eksempel som vi får jo tilbakemelding på, dette med opprykkelsen. For dette som jeg kaller for opprykkelsesfariseeren, som jeg kaller dem. De gir seg ikke på dette med opprykkelsen. Men det kan ikke jeg fatte at de kan gjøre, for det er så lett å avsløre at den forståelsen om opprykkelsen er feil. For det som er saken, hvis du går inn i 2. Tessalonikeren, som jeg refererte så mange ganger, så står det at vi skal alle bli forvandlet i et nu, står der. Hos Paulus. Og vi skal bli forvandlet i et nu. Før Jesus kommer hjem. Og så skal vi rykkes opp i skyene og ditt og datt. Og da sier jeg, hva er det du legger i det ordet å bli forvandlet i et nu? Hva er det du som ser på nå? Hva er det du legger i det? Så sier jeg, har spurt noen kristne om det. Og så sier de, det er noe herlig, det er noe vidunderlig som kommer ned når Jesus kommer. Vi skal komme inn i en herlighet på en måte. En åndelig herlighet som Jesus skal gi oss. At vi skal komme inn i noe når Jesus kommer igjen, og det skal bli så fint og flott. Så sier jeg, men det er ikke det Gud sier til meg.
Her er det en feil forståelse. For det å bli forvandlet i et nu, vet du hva det er for noe? Jo, det er akkurat den samme måten å beskrive noe på som den katolske kirke holder på med. Og vet du hva det er for noe? Det er mystifisme. For her er det noen mystiske krefter som du tror du skal få når Jesus kommer igjen. Men det er ikke det som skal skje. Virkeligheten er ikke det som skal skje. Og derfor så sier jeg til deg at Paulus kan aldri ha skrevet det som står her. For hvis du leser resten av den tjenesten Paulus gjorde, så sier jeg at Paulus var en sann Herrens tjener. Og hvis du sier noe annet, så får du si det, men jeg sier det. Da får du lese Paulus og se at han var en sann Herrens tjener. Han hadde møtt Kristus. Han var ikke opplært av Kristus, for det var det bare disiplene som var. Men han hadde gått en vei med Kristus likevel, åndelig. Paulus sa, han kjente ikke Kristus i kjøttet, men han kjente han veldig godt i ånden. Og det var det som er saken. Og derfor så sier jeg, derfor er det så lett å vite at dette som står her, slik det er blitt forstått her, det kan Paulus aldri ha skrevet. Det er ikke mulig. For Paulus, han var ikke en mystifist. Han drev ikke med mystifisme. Derfor så kan jeg se med en gang, det å bli forvandlet i et nu, der ligger det en mystifisme inne i bildet. Det er akkurat som når du tar nadvern i den katolske kirke og i den norske kirke. At du blir liksom, tar du den, så får du en mystisk kraft, og du blir forvandlet, du drikker virkelig Jesu blod. Altså, du får mystifismen inn i bildet. Og det drev ikke Paulus med i det hele tatt. Det er ingenting. Derfor så sier jeg at det må være feil. Men så skal jeg forklare deg hvorfor det er feil. For nå skal jeg vise deg, for nå blir du trent som disippel her i dag. Nå skal jeg fortelle deg hva som skal skje. Når Paulus snakker om at du skal bli forvandlet i et nu, så skal jeg forklare deg i detalj hva det betyr for noe. For det betyr at når Jesus kommer, så skal alle se han i hele verden. Og da sier jeg, hva er det da folk vil oppleve når de ser at nå kommer Jesus? Jo, de får et sjokk. Så sier de, jeg trodde jo ikke det var noe som heter Jesus. Nei, men nå kom han. Nå fikk de et sjokk. Så når de ser på den måten han kommer med en svær hær og sånn som han kommer ned, så får de et nytt sjokk. Det er sjokk nummer to. Så kommer Jesus ned og forteller alt hva denne verden har begått av synd. Så får de et nytt sjokk. Så kommer Jesus til å fortelle dere hvilken straff det er for denne synden. Og fortelle hvilken straff det er som kommer. Da kommer det et nytt sjokk. Og så begynner Gud å iverksette dommen, der du ser menneskene begynner å dø. Og da kommer det et nytt sjokk. Og da er det ikke bare sjokket som kommer, men da kommer også frykten. Det kommer frykt over menneskene, så de vil nesten miste livet sitt av frykt. For det står nemlig i Matteus at de som vet at nå kommer Guds vrede over oss, la oss komme inn i fjellene, og la fjellene komme over oss og skjule oss fra Guds vrede. Det blir en voldsom affære her. Så saken er den at det som du tror er en mystisk kraft som skal komme igjen, det blir sjokk på sjokk på sjokk på sjokk, og frykt og beven og forferdelseskap og anger, og kanskje få gjort noen ting med det. Tiden er gått ut, sånn som det står i Jesajas åpenbaring. Det er ikke lenger tid. Jeg skal lese det, for det er litt senere. Jeg skal ta det i en annen sekvens. Derfor så sier jeg til deg, derfor kan ikke Paulus ha skrevet det. For det ordet som de har skrevet her, du skal bli forandret i et nu, det betyr sjokk. Du vil få sjokk. Det er det ordet betyr. Og da ser du det, det er ikke noe snakk om noe bortrykkelse. Og bortrykkelsen som han skriver om, at mye av det som Paulus var jo en profet og lærer. Men det var ikke mye Paulus profetert. Det var nesten bare dette bibelverset her i Tessalonikeren, at det skulle komme et stort frafall. Det er nesten det eneste profeteringen som Paulus holdt på med i Bibelen. Du har ikke tenkt på det. Nei, men nå må du begynne å tenke på det. For nå begynner jeg å trene det her. Jeg begynner å kjøre deg noen runder. Han profeterte nesten ikke, men han var profet. Så sier de, men hvordan kan han være profet når han ikke profeterer? Så sier man, da har du misforstått fullstendig. For en profet er ikke for å profetere. En profet er for å åpenbare ordet.
Det er åpenbare Guds rike. Det er den profetiske tjeneste. Det er en åpenbaringsgave. Det er ikke en profeteringsgave. For det står det om i Bibelen. Noen får en gave til å profetere. Ja, det kan man profetere i øst og vest. Her er så mange profeter som profeterer så mye rart rundt nå i denne verden. Jeg får inn på mailen min. Den ene profeterer etter den andre. Og så ser du, det er jo ingenting som har holdt. Det er jo bare tull, hele profeteringen. Og det er de profetene som Jesus snakker om, er falske profeter. De profeterer at nå skal ditt skje sånn, og nå skal ditt skje sånn, og nå er ditt og sånn. Sånn. Glem det. Har du en profetisk, sann profetisk tjene, så er det åpenbaring av ordet. Og så er det undervisning. Undervisning om hva Guds rike består av, og undervisning i Guds rike. Det er det den profetiske tjenesten går ut på. Så derfor så vil jeg si at, jeg lurer meg på om jeg skal ta en liten annen sak her, som går med dette med Guds rike her, og politikk. Jeg skal ta deg inn på litt her nå. For nå blir det mindre og mindre søndagspreken av meg, eller hold det på å si, det blir ikke noe preken. Nå driver jeg og underviser deg. Nå har du en time her på universitetet. Så må du følge med når forelesningen skjer. Det som jeg vil gå og si, det er det at den kristendommen i Vesten, den har fått inn i seg den djevelske humanismen. Og den humanismen, den har jo politikerne tatt til sitt bryst. Og nå skal jeg gi deg et eksempel. Det er ikke mange dager siden her, når hun, Anniken Huitfeldt, reiste eller hentet Taliban til Norge og skulle forhandle med Taliban. Og de sier det at nå kan det jo dø 1 million mennesker, barn og i Afghanistan, som følger at Taliban har tatt over. Og nå skal jeg kjøre deg litt her. For det tåler du som har sett noen av de videoene her, du tåler å bli kjørt litt. Men det er ikke det. Jeg elsker deg som ser her, det er ikke det. Men jeg vil ha fram sannheten, og da må en av og til kjøre på litt. Og nå skal du høre. Eller jeg sier til deg at Taliban, det afghanske folket har valgt Taliban og islam foran å ha demokrati. Alle mennene som bestemmer det her islam, de har bestemt at de heller vil ha islam enn de vil ha vestlig innflytelse. Og ha en slags form for demokrati og frie valg og sånt. Det har de bestemt seg nei. For det har de bevist når Vesten bevepnet dem for at de kunne slåss og stå imot islam og Taliban-regime. Men det ville de ikke. Så når Vesten ville trekke seg ut, og de skulle fight alene, så du de bare sprang og hev geværene i fanget på Taliban. Så det var et stort svik mot Vesten. Det var et svik mot demokratisystemet. Og det var en hyllest til islam. Det er det som har skjedd i Afghanistan. For her får du noen andre nyheter. Her får du Guds nyheter om Afghanistan, og ikke politikernes. Det som har skjedd, det er at de har valgt islam. Pang. Ok, så sier Vesten, ja, men dette blir forferdelig, for nå kan det 1 million barn dø der borte. Nå dør de av sult, det kan bli forferdelig, hele landet kan kollapse. Så sier jeg til deg at, ja, men hør nå her, er ikke det bare en humanistisk tanke, at vi må sende mat ned der? Selvfølgelig er det det, for saken er den at dersom de vil ha islam, så får de ta islam med alt det som følger med. Det er fakta. Og så sier de, ja, men det dør folk. Ja, men de har valgt. Det er ikke Vesten som har valgt å putte inn islam der. Det er afghanske folket som har valgt det. Det som er saken, det er at vi her i Vesten, vi er så humanistiske, at vi sier, og nå kommer vi til den åndelige biten her, vi sier det, at hvis man gjør en feil, så er ikke det så gale, for det kommer alltid noen til å ordne opp igjen for det. Så hvis Taliban kommer ned der, så tenker de sånn at, ja, men Vesten kommer til å gi oss mat. Det er det de tenker.
Ja, de gir oss mat. Men da hadde jeg vært i forhandlingsbordet og så sagt, det er helt greit, dere skal få mat, men dere må selge våpnene deres for å gi folket deres mat. Og hvis ikke du er villig til å selge alle de våpnene som du nå fikk ifra der, så får du ikke noe mat av oss. Og hvis ikke du vil la kvinnene få frihet til å gå på skole akkurat som menn, så får dere heller ingenting. Og hvis dere vil fortsette med det dere holder på med her, så kommer vi til å bombe dere når dere skal ha møte i Stortinget deres. Så tar vi dere. For det er sånn dere holder på med oss. Så derfor så sier jeg til deg, det er humanismen at du skal ikke ta konsekvensene av dine valg. Og det her jævlen ligger bak, som du skal nå forstå, at hvis du ikke vil gå med Gud, så får det ikke så veldig mye konsekvenser, for det er sikkert noen som kommer til å ordne opp forholdet for deg. Her ligger humanismen, her ligger bedraget som jeg lærer deg nå. Humanismen, det er jævelen som skal få deg til å ikke være så nøye med å holde Gud, og holde Guds bud. Det er, for de sier at det er ikke så farlig. Du trenger ikke ta konsekvensene fullt ut. For det blir ordnet for deg likevel. Så hvis ikke du vil gå med ut, så er det bedre en ordning allikevel. Så sier jeg, det er blank løgn. Gud er en Gud som sier at alle dine gjerninger, alle dine handlinger, de får en konsekvens som ingen kan ordne opp i det. Med mindre. Du har en, for det første må du ha en som kan ordne opp. Og for det andre så må du ha en du ber om å ordne opp. Og hvis han du ber om å ordne opp sier at jeg setter vilkår til deg, så må du si ja til vilkårene. Og sier du nei til de vilkårene, så får du ikke hjelp. Og sånn er forholdet vårt med Kristus. Du er nødt til å si til Jesus, jeg har syndet. Konsekvensene mine er ikke at du kommer til å ordne opp, sånn som de forteller i menighetene her nå. For det er humanisme. Den humanistiske tanken er dette om at Jesus er bare god og snill. Det er han ikke. Han er rettferdig. Og han firer ikke på en millimeter. Derfor så er det, du må gå til Kristus. Jeg er en synder. Jeg har syndet, men jeg vil ha din ånd. Jeg vil bli lært av deg. Jeg vil bli trent. Jeg vil bli en disippel av deg og bli øvd opp. Jeg vil være på Guds parti, men jeg feiler. Jeg er et menneske, et svagt menneske som feiler. Men jeg vil ha ditt Guds rike, sånn at jeg kan bli sterk i deg, Gud. Da må du gjøre det, og da må du godta de vilkårene som Gud har, som jeg skal ta i neste video her, det som er vilkårene. For dette som er vilkårene som vi har her, det har jeg i denne her, så det skal jeg komme til i neste video. Men før vi går liksom på det andre her, så var det dette jeg ville si til deg. Det var det som Gud la på mitt hjerte. Dette med humanismen, det er jævelskap. Visste du det? Det å være human med de som gjør feil og vil snu ryggen til Gud. Og ingen må fortelle meg at islam er noe Gud vil ha. Det er det ikke. Jeg tror jeg bare gir meg her nå, så får du tenke litt på det, så skal jeg komme tilbake igjen. Så takk for denne gangen.